Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til kanalen. Mitt navn er Fredrik Elorvin, og det er superhyggelig å ha deg her. Hjertelig velkommen til spillet House Flipper, hvor jeg river, hvor jeg maler, hvor jeg designer, og hvor jeg basically lever som en konge. Akkurat nå til Palestato så har jeg rundt 2,2 millioner på konto. Jeg har jobbet som en gærning i dette spillet her. Her har jeg altså plukket opp en stormplakat, noe som er veldig, veldig kult. Ok, så i dag så tenkte jeg å gjøre noe veldig, veldig ekstremt. Altså, for dere som har fulgt kanalen min veldig, veldig lenge, så vet dere at jeg har utrolig, utrolig stor kjærlighet til dere i Stormen. Og hva er Stormen, spør du? Det er det jeg kaller mine abonnenter på like linje som PewDiePie kaller sine for bros, ikke sant? Jeg har også dedikert et merch, et merchandise til dere. Jeg har også Stormen merch, som også er veldig fett. Så i dag så skal jeg rett og slett ta og så lage det store Stormen huset. Og jeg gleder meg så utrolig, utrolig masse til det. Det store huset her er egentlig mer eller mindre. Jeg tror vi har en god del ting å jobbe på når vi kommer til svære huset her. Men jeg kommer jo til å male det, og jeg kommer til å totalrenovere det herfra til månen. Altså, det har jo allerede blå farger, liksom som Stormen har. Så jeg tenker da først at vi kan ta egentlig en liten omvisning av dette huset her. Som dere ser så er det jo veldig, veldig stort. En ting som jeg skal ta og prøve nå er å gå på kamera. Skal vi se, gå på galleri, og så har vi Stormen. Skal vi se, hvis jeg tar den der største som jeg klarer, klarer jeg å sette den her på veggen. Hvor fett har det vært? Jeg klarer det! Nei! Ok, det her må vi bare gjennomføre. Vi kjører på med en omvisning. Vi åpner opp døra. Wow, veldig, veldig fin trappoppgang. Det er nydelig. Her har vi kjøkkenet. Ok, veldig, veldig spennende. Slå opp lysputeren. Ja, egentlig så var det veldig fint kjøkken. Jeg likte faktisk veldig godt. Det er ganske fint der faktisk. Det er ikke så mye dritt og mye kødd som egentlig er her. Her er det et lite bad, ser det ut som, eller egentlig bare... Jeg tror det er bare et bittelite bad som vi har brukt her. Vi tar åpne døren, gjør vi. Her har vi også en liten stue. Videre innover, så har vi... Her har vi ingenting. Her har vi også en liten stue, tror jeg. Og så har vi ut her, denne greien. Og her har vi garasjen. Ok, veldig, veldig fint. Jeg er litt usikker om kanskje jeg skal ta og ha garasjen her, ikke? Her var det noe rot. Og den her kommer tilbake. Ja, nydelig. Så vi tar videre og går oppover her. Masse, masse greier. Her har vi et lite lagringsrom. Her har vi et soverom. Ok, har vi enda et soverom? Ja da, og så siste soverommet. Et lite bad. Bad på toppen, ja. Altså, jeg tenker jo det at jeg lager et hus, egentlig, hvor overetasjen blir bare, på en måte... Det kan bli rom, da. Sånn, starter med bare å selge absolutt alt av dere her. Møbler, sånn. Jeg vil ta alt det der møblerne der. Jeg vil ta dere der. Bare fjerne alt sammen. Her har vi noen kule ting. Her har vi faktisk TV, ok. Radiator, det vil jeg gjerne ha. Går videre. Dere her vil jeg ikke ha. Teppene her ser jo forferdelig ut. Å, dere driten her også. Nei, æsj, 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 æsj. Her også, barnerommet. Det er jo egentlig sånn... Hus for kids, det er litt sånn. For å ha en kid, da. Altså, hvem er det som designer det der huset sånn som her, egentlig? Altså, fy flate, hvem er det som vil bo i her? Herregud. Klokke, og det er ikke en måte jeg på. Vi har lyst på den. Æsj, stygt. Herren tror jeg vi egentlig bare kan beholde sånn som den er. Skal vi fjerne det, kanskje? Ja, vi må fjerne det. Der, da. Fjerne alt det der, så putter vi masse sånn emergency-greier. Sånn førstehjelpsskrin, og så putter vi mat. Og så har vi barnet til å rulle, vet. Herlig. Da har vi faktisk rydda i dette huset her også. Det er bare noen små ting. Jeg tror kanskje jeg overser litt andre bilder her og der. Men det går faktisk helt fint. If you ask me. Ok, så da har jeg i alle fall altså rengjort hele huset etter å fjerne meg på det jeg ønsker å fjerne. Så dere kjenner meg veldig, veldig godt på hvordan jeg ønsker å ha det her. Akkurat på garasjen her nå så tenker jeg faktisk det å ha gå på vegga. Og så kjører jeg på med en søvnig blå, hva heter den het? Hva heter søvnig blå? For den har litt mer mørkere brunfarge. Eller kongeblå. Vi kan ta og kjøpe med kongeblå. Den hørtes veldig mystisk ut og veldig spennende. Maling, let's go. Det skal vel ikke ta så veldig lang tid dere her. Med tanke på hvor fort vi faktisk klarer å male veggene i det spillet her også. Det går jo unna i en fei. Trenger ikke å vente helt tatt nesten jo. Jeg angrer meg. Instant regrets er bare med en eneste gang. Kjører på med gråfarge. Altså, det her er en garasje. Vi kan faktisk ikke ha blåfarge på garasjen. Det går ikke. Vi må ha en gråfarge. Vi må ha en mørkfarge. Så det vi også kan ta oss og gjøre da, det er at nå har jeg jo gråfarge her, og så har jeg malt hele denne veggen her i grått. Det som har vært litt fett egentlig, det er jo kanskje å ha det svart på denne veggen her. Og så har det også noe om det at det liksom det er en garasje. Jeg må prøve å finne farger som på en måte samsvarer med garasjen også. Hvis jeg tar grå tåke da, eller jeg må faktisk ha svart, tror jeg. Jeg tror jeg skal ha helt svart. Svart som natta, liksom.
Det er jo veldig mørkt da, men jeg tror det kommer til å bli veldig, veldig fint på grunn av at det blir en brytning i fargen. Altså, jeg kunne ikke mørke, men jeg en ærlig person, jeg synes det her så badass ut, ass. Jeg synes det her så skikkelig badass ut. Det bare poppe opp til denne med lys, jeg skal ha enda en sånn hylle som det der. Beklager for at jeg solgte den, det var jo faktisk ikke noen meningen. Skal vi se, stål, garasjehylle, stål, det heter garasjehylle, ja. Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Selvfølgelig heter det garasjehylle, hva ellers skal det være liksom. Men jeg tenker det har vært bare helt sinnssykt badass, bare jeg har fylt hele ninne her med dere her nå. Så vi får på det bakkelys. Skal vi se mer. Ai. Jeg vet ikke helt på hva jeg syns. Men de... Jeg syns det var litt smålig fett egentlig også. Men det ble dessverre ikke det. Vi kjøper nok for å ha oppi taket her. Altså, jeg prøver jo å tilpasse meg, og det er jo ikke bare Mustang på en måte jeg liker også. Her har vi for eksempel Ferrari. Jeg synes det bildet her faktisk tok seg opp ganske bra. Nå har vi en liten break her også, hvor det er rødt. Hvor vi har også Storm-logoen. Vi trenger fortsatt ett rødt bilde til, spør du i alle fall meg. Altså, jeg kødde ikke når jeg sier til dere sånn. Jeg kjente å bruke oss absolutt alle pengene jeg har. Det spillet her på kun plakaten, egentlig. Ferrari, Storm-en, Mustang. Fett ass, rått. Jeg digger det. I love it. Vi skal også ha et bord her, tror jeg. For vi skal jo selvfølgelig også ha bil her. Det skal være muligheten i hvert fall til å ha det da. Her har vi muligheten til å ha to biler. Men jeg tenker sånn, det har vært litt kult på en måte å ha litt sånn TV-skiller her også. Egentlig. Eller vi kan egentlig bare ta og kjøre det simpelt. Vi kan liksom ha bare ta garasjen da. Og så kan vi bare ta og kjøre på med billardbord. Kanskje det går stort til det. Ja, hvorfor ikke her? Hvorfor ikke? Kjempe. Kult, ass. Kjøkkenet er egentlig alt i alt, synes jeg faktisk er veldig, veldig fint. Den her trenger jo ikke være akkurat da. Og så har vi jo herren liksom. Og jeg liker jo herren, jeg synes den herren er fet, jeg. Det er jo ikke stygge liksom, og det er jo ikke noe stygg inni da. Vi har jo liksom kjøkkengreier, vi har jo på en måte alt i svart, og det... Alt har på en måte en farge som samsvarer da. Egentlig alt er bare gulvet og veggene som ser helt for jævlig ut. Så det målingen jeg valgte, det var egentlig en... En skogståke, jeg valgte egentlig mer eller mindre en ganske grå farge. Jeg tenker å gjøre akkurat det samme som jeg gjorde i garasjen, med å da ta også break up and action, som jeg så fint kallet det. Jeg vet ikke hva det skal bety egentlig, det var egentlig bare noe jeg fant på i slangen der. Så jeg kjører på med en grå farge her, bak kjøkkenet, sånn som det her er. Trenger litt mer maling her nå. Sånn, og så tar vi det jeg kan ta. Altså, jeg vil bare si på forhånd, beklager så utrolig masse til dere designer-sjela som jeg har på kanalen min. Jeg vet at jeg har en god del av dere. Beklager for at jeg er så elendig faktisk med å designe. Beklager, men det er faktisk ikke noe jeg er flink til i det hele tatt. Jeg prøver mitt beste, og jeg kan vel ikke gjøre noe mer enn det, kan jeg det? Skal ikke bli arkitekt for å si det sånn. Det har dere vel egentlig vel... Mer eller mindre merket. Og så skal jeg sette opp en vase her. Skal sette opp et bilde. Det kan stå til hjem eneste gang. Og da tenker jeg, hva er det egentlig som er fett å ha på kjøkkenet? Jo, et svært bilde av Travis Scott her. Passer som håndjanske inn her, spør du meg. Så der i hvert fall har vi kjøkkenet. Det er i hvert fall veldig start. Jeg synes det er et veldig, veldig fint kjøkken. Det har ikke så veldig lyse farger. Det ser ganske lite ut. Det ser ganske kompakt ut. Men trenger man noe større? Nei, man gjør jo selvfølgelig ikke det. Altså, jeg digger det. Jeg synes det er kult. Jeg synes det er fett. Åpne, lukke, åpne, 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 åpne. Alt sammen. Bare ha det dritartig. Wait. Og sånn gjør det. Og så går vi ut til gangen. Her har vi også en sånn. Jeg tenker altså, jeg synes det er sykt fett med det teppet her. Og her er det liksom en sånn... Hva skal jeg si? Jeg synes ikke det her gulvet er noe kult egentlig i det hele tatt, da. Jeg får liksom ikke noe sånn gutta-stemning-vibe, bare som man kaller det sånn. Så her blir i alle fall stua. Det jeg kunne ønske da, det er at jeg kunne ha revet her, og så bygget på en måte en liten dør, så vi kan gå rett fra... Nei, det blir jo ikke... Nei, det blir jo til... Ah, seik. Det blir jo faktisk... Det blir det her, for her inne har vi jo doa til. Nei, syke da. Da kan vi faktisk ikke gjøre det. Ah, fy flate, det er så kjipt. Æsj, ass. Ah, man, goddamn, boy, goddamn. Det gikk jo ikke i det hele tatt. Alright, så da har vi i hvert fall kommet oss videre. Vi er inn på stua, jeg har allerede malt det. Jeg har blitt helt forelsket i dette teppet her. Jeg har no clue whatsoever på hvorfor jeg har blitt så forelsket i det der. Jeg aner ikke.
Vi skal ta og kjøpe et TV-bord. Vi skal ta og ha det i mørkbrun. Eller, nei, å fy flate. Det var faktisk så jævlig støkt det der. Kjøpe i alle fall, skal vi se, kjøpe et TV-bord. Vi skal også kjøpe noen planter. Altså, målet mitt er å dekorere så jævlig mye akkurat nå. For å være helt ærlig. Kjøpe i alle fall, skal vi se, kjøpe en av dem der. Og så må vi også ha fes i med høytalere, ikke sant? Ruter. Konsol? Dette var jo ikke her i sted. Ok, jeg må bare få si det. Jeg synes det har faktisk vært sykt lettis, egentlig. Jeg tror kanskje jeg må ta og plasse dem her litt høyere opp, men det kan jeg ta og se en annen gang. Jeg ble bare litt opphengt i akkurat det der. Det var litt... det var dritt av det. Ok, i alle fall denne hjørnekroken der kan egentlig bare kose seg og ha det fett sånn som den akkurat det. Vi må nå ha tak... Vi må ha gulv. Nei, vegger. Nei, møbler. Nå går det styr på meg, vet du. Vi må ha sofa, det er akkurat det jeg ønsker. Elegant sofa, vi skal ha standard sofa, sofa eller hjørnesofa. Altså, det hørtes egentlig bare sykt fett ut av hvit, grå, svart, svart, svart. Jeg er glad i grått og svart, ass. Det skal jeg ærlig må si. Ok, jeg må se om det. Dette var faktisk ganske fancy salong, bro. Veldig, veldig lite, veldig, veldig morsomt. Ok, det er lettis. Og så kan vi få ta oss og dra opp, da. Vi kan ta oss og dra opp hit. Vi kan faktisk ha... lampene som er i taket, men det er ikke snakk om. Jeg skal ha flere lamper. Jeg skal ha halvlampene. Skal ha mine favorittlamper. Altså, det er bare, det er i tvil noe, egentlig. Jeg skal ha det. Men jeg har veldig, veldig lyst å designe i hvert fall ett sengerom, soverom til. Da blir det ikke det her, men jeg tror det blir hele det her som vi kan gå på litt størrelse, faktisk. Der vet du, og da vil jeg egentlig si meg nesten ferdig med også det her. Det jeg skal ta også ha her, er egentlig det her samt til å bli mitt rom. Ok, jeg setter på mitt rom. I'm the boss of this house, and I'm the owner of this room, ok? Så da har vi fått plass ut senga, veldig, veldig bra. Vi trenger også en pult. Jeg kjører på med en vanligvis det jeg alltid bruker å kjøre på. Her tror jeg faktisk skal ta oss og gå for... grå, faktisk. Begynner å være litt lysere. Eller kanskje ikke. Glem det. Glem akkurat det jeg sa der. Mørk vannløtt. Glem akkurat det jeg sa der også. Hvit. Eller sånn her. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Kanskje grå. Jeg tror vi kjører på meg grå. Jeg synes faktisk den samsvarer best, faktisk. Herre kan mulighet skje, eller det her kan muligens skje litt rart ut. Det kan gjøre det, men jeg tror hvis jeg slår opp en vegg her nå, det går det ikke. Det går her. Ok, følg med her. Herre kan faktisk være litt kult. Jeg tror i hvert fall det kan bli litt kult. Vi kjører den helt opp til hit, tenker jeg faktisk. Altså, enten så blir det kult, eller så blir det helt for jævlig. Vi ser han, vi ser han, vi ser han. For da kjører vi på med en vegg-TV som vi har her. Altså, vi må jo på en måte, vi må jo ha TV-rommet der. Litt høyt opp, kanskje. Kjører vi på med å ha noe andre enn her. Vi kjører på også med å ha en kommode, som blir stående hit. Sånn her, cirka. Gigantisk plakat av stormen. Det må vi selvfølgelig også ha med. Vi kan ikke utelukke det i det hele tatt whatsoever. Og så flekker jeg på et svært bilde av Wiz Khalifa som er her. Og så skal vi begynne på selve PC-en. Alright, det er smooth. Det er smooth. Vi i alle fall har begynt å ferdiggjøre gamingrommet. Sånn ble det kjennes ut. Lyset er blått overalt, jeg skulle si. Og det er fett. Det er fett. Jeg synes det ser ganske fett ut. Det ser ganske badass ut. Og at her igjen kan vi ta bare og... skal vi se. Sånn og hva er det på en måte som passer inn her? Jo, vi kan ta den sånn den. Jeg tror den helt ærlig er litt for stor. Det var den ikke, men den var ikke veldig finere. Jeg ønsker mer romslig, mer koselig sofa enn dere, ass. Dere ser litt wack ut, for å være ærlig. Ellers så kan vi egentlig bare ta og gjøre det så enkelt som det her. At vi bare kjører på med kommode her og kommode her. Men det så faktisk veldig, veldig stygt ut når jeg tenker meg over. Jeg tenker det, altså, vi må ha noe som er... Vi må liksom ha noe som er... skap, ikke skap, kommode, ikke sant? Vi må ha noe som er... Jeg synes det var fett, jeg synes det var kult med dere her... med speilene, ikke sant? Jeg synes det var fett. Jeg likte det veldig godt. Kan ikke bare kjøpe med to sånne her, da? Og så sier vi oss done med, sier at det er en wrap, liksom. Sånn. Der. Enkelt og greit. Så tar vi og har noe over her, tar og har noen hyllene. Den der skal vi ha... bildet på. Ok, så da har vi endelig kommet frem til det. I call it a wrap, egentlig. I call it a day, og avslutter episoden her. Nå har jeg filmet 1,5 time av denne episoden her, og jeg har liksom ikke... jeg føler at det her tar så mye med lengre tid enn 1,5 time. Da er det huset her, altså. Vi har ikke nærheten av ferdige gang. Jeg har bare så vidt begynt. Jeg ønsker å gjennomføre det her skikkelig, og gjøre det dritbra. Men i alle fall, rommet mitt
ser i alle fall sånn ut. Du kommer inn her, her er stor plakat Ace Rocky, som har sammen med Dior, ganske fett. Her er vi også Travis Scott sammen som har på kjøkkenet. En kommode her, har vi dem med spill, en sofa som gutter kan chill i. Store større plakaten, elsker det. Gaming-ryggen, Wiz Khalifa. Vi har også senga her også, vi har en TV, som du satt opp noen greier over her, over her. Og det her kommer til å bli faktisk megakult, og jeg bare rett og slett gleder meg til å fortsette på det her fete tingen her, og bare fullføre Stormnuset. I love it very, very much. Så tusen takk for at du så begynner her. Hvis du ikke tar deg en stor tommel opp, til å legge en kommentar i kommentarfeltet. Gjerne ta oss og kommenter Stormen, og så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi. Ok, ha det da. I'm gonna pay my debt, I promise.